Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn er Jørn Oksnes, og dette er Livet i Nord. Akkurat nå så har jeg helt på å bli ferdig med redigering og alt mulig sånt som skulle på PC-en. Og i tillegg til det så har jeg også sott og gått gjennom litt i tur spillene som jeg har på Steam-kontoen spesifikt. Jeg har en til konto på Epic Games, men jeg har ikke hatt tid til å gå gjennom den. Men jeg kan vise litt grann i tur hva jeg har sott og sett på. Og litt grann i tur det jeg har sott og sett på er rett og slett bare hvordan spill jeg har nede gjennom her, som vi mest sannsynligvis blir å gå gjennom med tur og orden. Her er veldig mange spill å velge mellom, og for å prøve å finne et som passer både til streaming og til recording og singleplayer og multiplayer og alt sånt, kan jeg ta et hestlass med tid, spesielt hvis man ikke har spillet det før. Jeg tror jeg har sagt det før at jeg har en 400 noe sånt spill, 466 spill. Av de spillene der så har jeg spillet rundt om 47 i tur. Jeg har vært inne på flere av spillene, sånn en halvtime, kvarter til en halvtime, og de får ikke review, men de spillene som jeg har spillet i noe lengre tid, de gir et review, og ut fra dette så har jeg spillet 47 av spillene over såpass lang tid at jeg har vært komfortabel på å kunne gi det et review da. Så igjen, som sagt, ting tar tid, og her er vanvittig mange å velge mellom. Men forhåpentligvis så finner vi oss noen gode spill. Dette blir selvsagt til en annen kanal. Jeg vet at det er mange som sikkert lurer på hva tid den kanalen er oppe og går. Og det er ikke så veldig lenge til den er oppe og går. Vi jobber på sprenget for å ta igjen en god del data som ble mistet i en episk PC. Hva skal jeg si, kalle det for? Katastrofe! Det skal ligge en vlogg om akkurat det ender å gjøre plass på. Jeg kan se om at jeg finner en og legger en link ned i beskrivelsen i tur akkurat det prosjektet da. Men ifra spill og over til noe helt annet, og over domene bort og dit, for Anne har nemlig en helt på å lagt noen små hinter, så jeg skal ta og høre hva jeg svarte det hun holdt på rotene. Jo da, jeg har en plan i og med at det er sånn filmkveld og sånn. Ja. For da at når jeg ser på skjermen her, så, jøp, det var det jeg så. Så så jeg et potetchips. Du tror ikke at... Heimlaget potetchips. Men det jeg ser fort på det her, at vi har ikke alt vi trenger, så hva du sier, skal vi ta oss en tur på butikken? Ja, det er veldig mye som kan tyde på at vi skal en ødeliten snartur på butikken, så det jeg tar igjen nå er rett og slett å legge inn en fantastisk fancy animasjon i tur 1 i trillebåret, legge over et lydspor med en trillevogn, og så puffer vi tilbake her, og så har vi det vi trenger. Da er vi vel hjemme fra butikken igjen, og vi fikk det vi skulle. Og nå skal jeg til å prøve å lage litt heimlaget potetgull. Forhåpentligvis er det flere som kjenner igjen det systemet her. Det er noe jeg har overtalt fra svigermor. Jeg har aldri prøvd den før, så det skal bli spennende. Så har vi potet, så har vi litt olje, og så tror jeg vi kjører enten pommes fritteskrydder eller salt. Vi har ikke helt bestemt oss. Men jeg skal ta hjem i gang, og så skal jeg ta og kutte den i potetflak. I chipsflak. Det hadde selvfølgelig vært en stor fordel om poteten passet i den. Så det er bare spørsmålet om vi ikke må finne en annen patent enn å bruke den her til, og i hvert fall til å kutte potet med. Når old school ikke verket, så prøvde vi på nye moderne. Men også der møtte jeg på et problem. Lokket må være på for at den skal snu rundt. Jeg har for stort store poteter. Enten det eller så har jeg for dårlig utstyr, så det ser dårlig ut med chips i dag. I hvert fall heimlaget chips, så dette prosjektet må rett og slett vente til jeg har fått kjøpt med en mandolin. Og det skal jeg kjøpe med denne måneden, så skal dere få se hva det er for noe. For en kjøkken mandolin, det er tydeligvis noe alle som vil lage litt fancy ting trenger. Må plages. Bare må plages. Eventuelt så kan jeg kjøpe mindre potet snart. Det kan vi også gjøre. Men det gidder jeg ikke å gjøre i dag. Det blir ikke på heimlaget potetgull i dag, sånn er det bare. Så med potetgullplanene ut av veien, så er det bare å finne frem og lage middag egentlig, så det blir en tidlig middag i dag. Men det betyr at vi har tid til å kose oss med en ekstra serieepisode etter filmen eller noe sånt. Kanskje vi til og med kommer til seng i rett tid.
Mm-hmm. Og frykt ikke. Vi har alltid en pose popcorn i skapet, hvis behovet skulle melde seg for noen snacks. Og siden det lørdag og filmshowing og filmrating og hele pakka, så blir det standard filmrating-mat. Pizza, type pepperoni. Vi var fri for vanlig pizzasøs, så måtte kjøpe et glass Dolmio. Det funket da også i et nødsfall. Selvfølgelig litt hotstoff og en twist. Bacon. Snakker om her i måltid. Her blir det pizza, og så har vi litt ferdigstekt bacon. Og så kommer jeg på, vi har jo de her. Spicy, ups, spicy kjøttboller. Fra Rema 1000, eksotiske spicy kjøttboller. Og pepperoni. Det tror jeg blir alle tiders pizza. Jeg skal selvfølgelig også huske the hot stuff, eller så blir det bare feil. Må ha hot stuff på. Dette er herligheten ferdigmontert. Vi har litt saus, vi har litt ost, vi har litt hot stuff, litt bacon, litt kjøttboller fra Rema, litt pepperoni. Og så nå skal jeg stå i ovnen i 12-13 minutter. God gjørelse, og så blir det middag. Og sannsynligvis en film. Men hvordan film? Det skal selvfølgelig Jørn Magne få vise dere. Som vi ser bakom her, så har jeg gjort jobben min i dag. Jeg har trekt for gardinene, og jeg har funnet en film her. Og den splitter nye innkjøpte filmen på den norske iTunes-kontoen. Jeg skulle prøve å holde meg i sjakk her. Men jeg innlogget på den norske kontoen, og det står på alt annet enn norsk på det språket som står der. Men hvis vi ser bort ifra det, så er det Imitation Game vi skal se. Den er på 1 time og 54 minutter, er angiveligvis fra 2014, og det stemmer, så fremst ikke noe annet popper opp på skjermen rundt om i nu, eller at jeg allerede har gjort det. The Imitation Game er klar på TV-en, og på bordet er selvsagt maten klar. Og ikke nok med det, men den ser nok så appetittlig ut også. Jeg tror hun hadde på både pepperoni og bacon og jalapeno og kjøttboller og hva det er for noe alt. Så hvis ikke jeg har sett en kaloribombe før, så vet du ikke jeg. Men i og med at det er lørdag i dag, og vi har et så stekende sunt resten av uka, så går det nok sikkert bra. Men også, i og med at det er lørdag, så har jeg laget meg en ekstra flaske med brus. Så det er jo helg bare en gang i uka, så jo, det er det. Men det er 3 dager, for du kan regne med fredagen også, i hvert fall halve fredagen. Synes nå jeg skal regne meg som helg, for uken er jo lang nok som det. Men nå skal jeg ta og finne fram matrettet mitt, så skal jeg sette meg ned og ete pizza. Ratatan, er det noe du har lyst til å prate om? Nei, du skulle bare sett der. Der har vi filmen. Vi er ferdige med å gjette. Og jeg skulle egentlig bare inn og si at vi har laget energidrekk til begge to. Jeg husker ikke helt hva den heter for noe, men jeg kan ta og insert et eller annet til venstre på skjermen her nå. Et produktbilde i tur er den flaska som vi har brukt. Den er stikkende god, så det står SodaStream, så vil jeg absolutt anbefale deg sånn enn hvis du skal virkelig kose deg på en lørdagskveld. Men det var jo litt dårlig at vi setter oss her på film. Så hva du sier, skal vi bare kjøre i gang en trailer til de som setter oss her på? Det høres ut som en knakkende god idé. Men da kjører vi i gang en trailer. This war, we're not winning it. If you speak a word of what I'm about to show you, you will be executed for high treason. It's beautiful. It's the greatest encryption device in history, and the Germans use it for all communications. Everyone thinks Enigma is unbreakable. Let me try, and we'll know for sure. Mr. Turing, do you know how many died because of it? I don't. 3. While we've been having this conversation. Gentlemen, meet Mr. Turing. We ought to work together, then. I'm afraid these men would only slow me down. Popular at school, were you? We're short on staff. We get more staff, then. You have 6 minutes to complete the task. Is that even possible? No, it takes me 8. 5 minutes and 34 seconds. You said to do it in under 6. What is it that we're really doing? We're going to break an unbreakable Nazi code and win the war. Oh. You know, to pull off this irascible genius routine, one actually has to be a genius. I'm designing a machine that will allow us to break every message, every day, instantly. You're going to need all the help you can get, and they are not going to help you if they do not like you. Have you decrypted a single German message? You will never understand the importance of what I am creating here! Our patience has expired. No! If you fire Helen, well then you'll have to fire me. Me too. And me. It better bloody work. Helen, you do not have to do this alone. What
are you doing? What's going on? The Navy thinks that one of us is a Soviet spy. You've got more secrets than the best of them. What if I don't fancy her in that way? Can't tell anyone, Owen. It's illegal. I'm just a mathematician. Sometimes it is the people who no one imagines anything of who do the things that no one can imagine. The Imitation Game. Det var traileren dere så, og videoen som vi så. Så hva du synes om den? Jeg synes det var en veldig bra film. Ja. Var, altså det jo basert på en sann historie. Ja, det det. Og virkelige personer. Ja, så det en veldig gripende historie, en veldig... Veldig sterk film. Veldig sterk, ja da. Altså den tar for seg hendelser som faktisk har skjedd, og det er klart man får et aldri så lite innblikk, selv om det en dramatisering og sånt. Du lærer så får man et lite innblikk i hvordan det var på den tiden. Dette var da på 50-tallet. 40. Mestparten av filmen er på 40-tallet. Andre verdenskrig. Ja. Så 30-40-tallet. Ja. Men uansett, en veldig grei film. Veldig, ikke noe ekstreme eksplosjoner og kampscene. Og trengte ikke nesten... Ja, det var en koreografiscene med... Noen som slo åt noen, og der trenger du litt koreografi bare for å få det til. Det er jo bare flink å satt opp kameraet igjen ved strenkel, men... Det var... Det er en dramafilm. Ja da. Det er et krigsdrama. Japp, og som jeg poengterte Anna, at det er den... Første gangen jeg ser Keira Knightley i en så moderne film. Jeg vet, hun er veldig flink skuespillerinne, men... Hun passer bedre, jeg vet ikke om hun passer bedre til det, det er så vant med å se i de gamle rollene at så da var det litt rart å funke å se i det, det var dårlig partid da. Benedict Cumberbatch gjør en veldig god jobb som Alan Turing. Ja da, hele filmen er, hvis du ser traileren på den, hvis du har sett traileren nå, så vil jeg si at traileren absolutt ikke gjør den rettferdighet, ja. For den vist noen rare ting. Mens i virkeligheten så er filmen veldig mye djupere, og har veldig mye mer dybde i seg. Ja. Jeg har sett trailer, jeg har lest litt om filmen tidligere, og jeg hadde veldig lyst til å se den basert på det jeg har lest. Basert på traileren så var den med. Når jeg så traileren, så var den ja, den kom seg gjennom den. Ja. Men det er en veldig bra film, så ikke døm denne filmen. Så du vurderer om du skal kjøpe den og se den. Kjøp den og se den. Ja. Se traileren og si, det er ikke noe for meg. Men kanskje det er det, for at den er historisk korrekt, og den omhandler litt elektronikk og... elektronikk. I den forstand at elektronikken var på størrelse med i kontorbygning, men... Ja, og den viser også hvordan samfunnet har utviklet seg i forhold til det å være annerledes. Ja, absolutt. Og bare det faktum at du må ikke være et vest kjønn for å ha en hjerne. Jep. Ja, det, og sånn var det jo. Sånn er det mange plasser fremdeles. Jo da, beklageligvis så er det det. Men i hvert fall, de ratingene av filmen vil da være... 9 av 10. 9 av 10? Ja. Ok. Det er ganske høyt oppe, da. Jeg synes det var en veldig bra film. Jeg satt faktisk litt med tårer i øynene i enkelte scener, så det var... Jeg lar meg ikke lett røre fremdeles. Bortsett fra Mufasa døy, men det er en annen sak. Men denne filmen var... Veldig stark. Det var det. Det var en veldig gripende historie og film. Det er absolutt. Vi har jo sett om hovedtemaet i denne, altså Enigma-maskinen. Ja. Jeg tror ikke det er en spoiler å si. Nei da. Vi har jo ikke den U-båt-filmen U-51, ja. Er det noe sånt U-571? Et eller annet sånt. Jeg har helt sikkert lagt på et cover her, hvis jeg kjenner meg selv rett. Og der har du jo også en Enigma-maskin. Dette er liksom en tie-in til det. Altså, hvordan den historien... Hvordan de krakket Enigma-maskinen, rett og slett. Ja. Og så min rating på den, den var litt vanskelig. Den... 8. Den får 8 av 10. Og det... Hva er det som trekker den ned? Egentlig ingenting. Den bare... Fenger det ikke helt 100%? Nei, ikke helt 100%. Det kunne vært litt mer om
hvordan den første datamaskinen i verden faktisk ble. Hvordan den fungerte. Fungerte, og hvordan den videre begynte å trille og transistorer og sånt. Men jeg skjønner at det er ikke det som det er, og det var hvordan skal vi knekke den tyske koden, og det gjorde de. Og det var en hånd. Ja, absolutt. Alan Turing. Ja da, så... Ja. Men, igjen, det... Castingen var bra. Ja. Lydsporet var eksepsjonelt bra. Jeg kan ikke se eller merke til det noen plass. Jeg la merke til musikken et par plasser, og det trekk litt. Der det var meningen man skulle lage merke til. Ja, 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 nei da, uten noe mer. Ja. Så, men... Nei, men jeg har ingenting. Ingenting negativt å se noe. I det hele tatt, bare, ja. Den kom seg opp til det nivået, og så ikke lenger. Så. Men i hvert fall, da begynner vel å bli på tide å få avsluttet her. Ja, det... Ja. Nå vises jo rotet på bordet og absolutt alt. Det begynner å bli tid for å gå og legge seg. Det begynner, ja. Så... Jeg lurer faktisk hardt på, altså vi er jo i bane, 20, ja. 22-23 er klokka nå. Klokka er big, tid for å gå og legge seg. Ja da, jeg tror du klokka kommer til å være 22-23 når vi går og legger oss. Nei, nei. For det at vi har enda en del igjen som skjeres med kamera og med venkler og alt mulig sånne ting. Klargjøring for morgendagens vlogg. Klokka er 23-22 blir vi jo. Ja. Kanskje å være ferdig. Plass sannsynligvis noe sånt, ja. Det slår ikke feil. Jeg tror jeg blir jo plaget som en. Samira er vanvettig. Leken, skråstrek, kosen, oppmerksomhetssyk. Jeg tror det er sånt. Så, da tror jeg faktisk ikke det er så veldig mye mer å gjøre enn å si at det begynner å bli ordentlig mørkt ute. Klokka er fortsatt bare, ja, nå er jo 22.30, nøyaktig, on the dot, så det nå kalles for i USA. Men det vil jo også si at vi er skikkelig i bane her. Det er revolusjonerende bra. Jeg skal sluke i med siste rest av farisen, og så er det bare å finne senga og lage seg ned og late meg søv. I 7,5 timer. Hvis vi er veldig heldige. Men med det, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på. Da vi ses igjen.